de drepte ikke han fordi han het Benjamin Hermansen, men de drepte fordi han hadde svart hudfarge. Nå det gått 7 år siden, og vi snakker om å ikke glemme det. Jeg vet at for meg, og jeg ganske sikker på at for veldig mange fra Holmlia også, og sikkert veldig mange I resten av landet også, så Benjamin, ordet Benjamin bare, det vekker alt dette I meg, og det umulig for meg å glemme Benjamin. Jeg sikker på at du kan spørre meg om 60 år, og bare si ordet Benjamin, så tror jeg at jeg kommer til å tenke på Benjamin Hermansen med en gang. Den personen Benjamin var for meg, blant jeg husker han, som var en gledespreder. Jeg vil si at han var kanskje en av den som var midtpunktet på Holmlia skole. Kjempesjarmør. En person som selv sto opp for rettferdighet. Jeg husker jeg sov på rommet hans en gang, og så var det fullt av sånne der tegneseriefigurer, sånne der actionhelter overalt. Shit. Han var liksom en av de kule gutta, litt pretty boy, ikke sant? Så det var liksom en av de man kanskje prøvde å sammenligne seg med når man var yngre, da, ikke sant? Han var en person som... Jeg tror han kunne kanskje se litt bak fasaden på folk. Altså en evne til å se igjennom kanskje det som ble sagt, og hvordan den personen kanskje egentlig var. Og han var veldig ressurssterk. Han hadde en ressurssterk bakgrunn også. Han hadde jo Marit som mamma. Hun var jo lærer, hun var pedagog. Første uka jeg og Benny hadde vært I samme klasse, vi satt jo ved siden av hverandre. Så læreren flyttet meg til andre siden, så vi fikk ikke lov å sitte sammen, fordi vi alltid drev og tullet og sånt. Altså det var jo, man hørte jo alltid om at nynazistene hadde vært på Holmlia, eller at noen du kjente hadde møtt på nynazister, og det var en trussel der ute. Men jeg kan ikke si at jeg personlig selv har kjent på den trusselen, men det var en frykt, det var det. For man hørte om folk som hadde blitt banket av nynazistene, man så at de hadde angrepet gatekjøkkenet på Holmlia, så man visste at de var til stede. Det liksom noe man har lært om på skolen, da. Historie og andre verdenskrig og nazisten og jøden. Altså, det var så fjernt. 26. januar, det som jeg husker at jeg var veldig syk. Jeg hadde en veldig sterk influensa og sov når jeg fikk en telefon på mobil. Jeg satt jo hjemme og så på detektimen som gikk fast hver fredag. Satt og så på film med kameraten min, og plutselig kommer lillebroren hans bankene på døra. Fikk en telefon fra en klassekamerat. Og jeg husker jeg kledde på meg klærne og bare løp ut døra. Hvordan jeg kom meg ut til Åsbåten, det husker jeg ikke lenger, men på en eller annen måte så var jeg der. Og var der en halvtime, times tid, og fikk jo vite da også hvem det var som var blitt drept. Det skjedde sånn 30 meter fra der vi bor. Da vi så en gutt lå på bakken. Han kunne ikke bevege seg. Da vi prøvde å... Ja, vi begge to snudde han, vet du. Han lå på magen. Da vi snudde han, det var ikke noen bevegelse. Ikke heller, vi ser ikke heller så mye blod, vet du. Da vi skjønte at det skjedde en veldig tragisk sak. Og da fikk jeg høre at fra de ungdommene at det var Benjamin som vi drept. Jeg vet ikke om jeg forstod det med det første. Det var liksom, ok, shit. Han drept liksom. Bare, hey, men hva mener du? Det så han for ikke så lenge siden liksom. Det veldig rart da, fordi du... Altså, du jo klar over at det skjedd, men det bare treffer liksom ikke hjernen. Da. Det kom jo som sjokk at sånne ting skulle skje. Og ikke minst også... at det var en ungdom som var aktiv både I idretten og på mange andre måter. Det greia, når du 10 år gammel, så liksom begynnelsen av den tiden da du kanskje blir introdusert til den ideen om at voksne mennesker kan gjøre vonde ting mot hverandre, og verden ikke bare gøy og moro hele tiden. Så det var mitt første møte med noe slikt, og et veldig, veldig ekstremt møte, da, kan man si, med det. Og så var det alle disse nyhetsoppslagene, det var avisene. Jeg husker at jeg pleide bare å gå inn I butikken, og så så jeg det. Så jeg liksom fremsiden av VG, Dagbladet, og så videre. Og så begynte jeg bare å gråhylgrine I butikken.
Men så var jeg veldig sint også, ikke sant? Når jeg så de ansiktene på de som hadde gjort dette her. Så jeg fikk et veldig sånn... Jeg må si at det er første gangen i mitt liv at jeg har opplevd hat. Ren skjær hat og sinne. Roland og klubben var en veldig viktig faktor i at de tilbudde folk å komme inn og ha et oppholdssted, da, ikke sant? Vi bare åpnet klubben, og så husker jeg politiet var til stede. Det var jo, jeg husker han Bjørn Øverum, som gjorde en fantastisk jobb der den kvelden og den natten. Men alt var veldig uvirkelig, altså å kjenne på den fortvilelsen som man møtte der ute, det var veldig sterkt. Vi gråt, alle. Jeg og personalet mine, og ungdommene våre. Og snakket med en del ungdommer inne i kontoret mitt, det husker jeg i hvert fall. Det var mange som hadde lyst til å ta hevn. Veldig mange av oss var sinte på reporterne som var på stedet. Det var ikke snakk om noe ro å få. Det var vanskelig, husker jeg den tiden. Vi alle liksom følte på at det kan skje med meg fordi jeg har den hudfargen. Men det som var fint med det hele også, det var det samholdet som ble skapt i Holmlia, på Holmlia i etterkant. Vi var veldig opptatt av at alle kom seg trygt hjem, og liksom, vi fulgte hverandre hit og dit, og vi tok virkelig vare på hverandre. Den krisehåndteringen, den var veldig sterk. Og det var et samhold som det går ikke an å beskrive. Hvordan de tok vare på hverandre og tok vare på de som trengte det mest, det hadde jeg vel egentlig aldri sett unge mennesker gjøre på den måten. Og det var helt unikt. Og det ser jeg jo har fortsatt helt til nå. Det drapet på Benjamin Hermansen rystet hele Norge. At man kunne ikke tro at en sånn ting kunne skje her. Det har vært mye sånn negativ omtale om Holmlia opp igjennom, ikke sant? Og her var det noe som hadde skjedd mot oss på vår hjemmebane, som gjorde at det var mange folk som engasjerte seg, både lokalt og globalt. Ikke sant? Sånn som Omer fikk Michael Jackson til å komme med en kommentar. Som folk leste var Michael Jackson en veldig god venn av meg. Og en dag husker han sa at han jobbet med albumet sitt, så sa han til meg på telefonen at han hadde lyst til å dedikere en sang på albumet til Benjamin. Så sto det sånn, ikke bare en sang, men det sto i... bookletten så stod det «This album is dedicated to Benjamin». Så han til og med skrevet et lite, ikke dikt, men han skrevet en liten paragraf da, om rasisme og sånn type ting, om hudfarge og equality, som var det hans message og det han sto for. Men så han endte opp å faktisk dedikere hele sitt siste album til, som jeg synes var ganske stort. Fra den dagen så var jeg var så redd for nynazister. Tenk at de bare kan komme basically hjem til døra mi, hjem til der hvor jeg bor, og drepe noen. En ting jeg husker fra Benjamin-drapet, spesielt når man var og gikk tog i byen med, jeg husker ikke hvor mange tusen mennesker det var, men det var veldig mange. Jeg tok med meg hvor feil det var. Mammaen til Benny, Marit, hun ønsket jo å lage et minnesmerke, altså en statue, og det var ikke enkelt det heller. Det var jo i borettslaget så var ikke alle som var glad, blant annet styrehusker, de ville ikke ha dette merket der, for de mente at når man får et sånt minnesmerke der, så kunne det gå ut over boligprisene, at ikke det var dårlig omdømme for stedet at man hadde et sånt minnesmerke, så det var mange sånne litt skuffende opplevelser, hvordan enkelte mennesker ja, ikke var til hjelp, som man måtte bearbeide. Kanskje 10 meter fra hvor han døde. Nå vi har en sånn statuette med minnes. Og alltid jeg passerer den, alltid jeg husker han, vet du. Og noen ganger folk kommer kveldstid med stjernelys og kommer med blomster. Ja, når du skal handle, du ser han. Når du skal gå til butikken, til parkeringenplass, du ser alltid Benjamin er sånn, vet du. Ja, og ja, vi minner han alltid.